vikskiftet det stora finaldagar i handbollen. 4 finaler leierdagen og 8 sunnedagen til bøtten og voksne. I frukast i SFR får vi med om finalene til mannen og kvinnen. Velkommen til frukast. Velkommen. Takk for det. Til kvinnen hittas Kintel og VF, og til mannen hittas Kintel og Øynafjers. Men om vi får til kvinnefinalene først. Kintel og VF, det 2 jævnsettlige helt da? Ja, helt avgjort. Og det Berlin som hei forvant å komme i finalen. Jeg tror at VP miste leikere og ikke så velfyrer som det har vært. Så hei råkner vi at Berlin kom i finalen, og de jo topplig i Laskamingen. Så det hei råkner vi. Om vi takker VF først, hvor styrken til Vestmannakvinnen? Styrken til Heimen helt sikkert den gode verden der jeg har haft. Og så at de spiller øyelig skjøten håndbold, altså det kontrafasen som styrken til dem. Og her den kjeten, første kjeten som inne i dem, hun spiller nesten alle tøyene hvis det tattest. Og det jenter som rutinerere nå etter sånt. Og hva kan du si om styrkene til Kinle? Det for så vidt nok så det samme som VF, altså, men her nok ikke, det ikke rutinerere som Vestmanna jenter jo det. Kintle har mistet noen leikere som for nier, og anker kommer nok opp at hjelpe dem til steppefinalene. Men jeg tror at styrken til Kintel en god verje, vi en god målmann, og så eisende kontrafasen her. Liene spiller nok lunt at det samme håndbolten i det, og til dagsformen kommer avgjøre finalen. Kunne vi ta oss om vøykløkker? Nå nevnte du at første kjeta til VF spiller nesten alle dysten hvis det en tatte dyster. Kan det være vøykløkker? Ja, det helt sikkert en vøykløkker faktisk av banelinjen. Hvis det en jævn dyster, så spiller nesten VF alle tunner vi tar som tjejjenten inne. Kanskje vi omkrar luttlar kvult i midten til omkrar av jenten, men det kan bli en veikleik til truppen ikke så breier til å kunne skifte nekve ut. Og hva sier ikke Kintle vi veikleik til? Faktisk den samme. Han akkurat den samme. Kintle har en A-kjete som kører inne, og der kører så å si, hvis det en jævn dyster, så kører der vi alle de som leikeren alle dyster, og det lykka at jeg kunne skifte løsindre ut, og det nok den grunnen til at jeg eisen taket an i heim til finalene, det at jeg kunne skifte løsindre mer ut. Det noen av som spiller at det kanskje kommer litt særlig nek avbyrda? Ja, altså, til VF det helt sikkert til her trutjar 4 som her til Lilian og Agnes og Marianna og Dorda. Alle som sier, og så det Kate i verden i Eisne, og hun over Eisne nok så gode screeningar i alles parten, så det faktisk 4-5 som kommer av gjøre dessen til VF. Så kjennelig det ja, det alle som sier, trykker det Suna og Bara og Marianna og Tori, og så Bjørstadstriken. Det det som kommer køyre til alle oppe, og veldig mye det samme. Så det dagsformen som avgjør hva henter vi i finalen. Så du må slett ikke spørre deg for det favorittutlendet distan til, som du gjør at her, så dette 2 rettelige jævnlig. De rettelige jævn, og det har man nesten se i landskapsdistan som har vært nå. Og hvis jeg skal si noe, så det 50-50, og jeg vil si at hvis det noe som kommer avgjørende av distan, så det verre enn målere. Han som har den bedre verden og bedre målmannen, han vinner den distan. Det var spennende. Nå får vi videre til massdistan. Her det Øynafjers og Kintel. Kintel, har da haft en helt leka början upp av landskapene, men det kommer å gjøre seg steiba-finalene. Kan man säga nu att Øynafjers favoritter? Det har Kinsman lagt ut vi. Det har Kinsman lagt ut vi, men hvis vi hittar etter dem senast distan, så Kinsli øyelig velkørende. Jeg har dem senast 6 distan, at jeg har vunnet 5.
medan H41 har kost meira stilte enn der har kost 4 år. Og nei, jeg vil ikke H41 til negran favoritt og gjøres ned. Den seneste listen som H41 kjentelspalte, det har smurte kjentel H41 av. Og H41 skal tenke seg ordentlig sammen hvis det skulle være vi, så jeg vil heldig si at ganske kjentelig en lydelig favoritter i mot til H41 i hese finalen. Men hver er månen av linon, eller er det noen måneder? Hvis vi tenker først kjentel, så halte jeg at kjentel hever en øyelig gode breit av linon. Der har vi store menn, kurser i hver personen. Og hittar vi etter til 17. semifinalisten mot VF, så det øyelig velsprett over allan hopen for skjutemalene. Det ikke bare en som toppskårer ved 12-målen, men det har vært spjett over allan hopen. Og kjentel, jeg halte Julian dår øyelig vel at gjøre kult til spilleren eisene. Der har en breian hop, og det gjør kult til alle spilleren i jøkken. Så håper ikke en sprøyer til å ha en av flers, liker kanskje å nekke oppbyrd og til dømes bakken nå? Ja, her halte jeg at hvis vi tar en av flers, så det Peter Krog som man sa eisen i siste distan, skjuter alltid 12 mål mot mesterne. Og så det Hilmar Leon som legger nekke oppbyrd til hånden eisene. Og så det Marsk som spillfordeleren og kan kjøte noen gode mål eisene. Og det faktisk tartrutcher som køyrer A-kjetene til 41. Og så har det noen unge kjøterspillere eisene i Leivor, Willem og Peter som kunne gjøre noe nytte. Og så har det tvær krussterske strikspillere i Baden Sigmund. Men jeg tror ikke at klarer å utnytte orskene like vel som Kintel klarer å gjøre det i det. Der har vi ikke så mye skyttaner og samme backspillere som Kintel lever. Det brettene som Kintel lever. Så her har vi Kintel en liten fordel helt. Helt så at det kommer kanskje litt ui sånn jeg oppbyrd og her som Trimon spilleren som du nevnte ikke øyne for vi Hilmar Leon og Marsk og Peter Krog? Ja, det øyelig avgjørende hvordan jeg tar trutcher for at klare det helst i allopsparten alltid. Peter, hvis han ikke kommer ordentlig gångt og fer så inn opp mot 20 målen, så det øyelig ringt. Og Hilmar Leon pleier å spille vel mot Kintel-eisene, men han heter øyelig sverst sørst. Og hvis Julian klarer dem opp mot faktisk timebanen, og tid største skyttene til å ha en alfjers, så trykker vi at ha en alfjers det sverste mot Kintel. Om vi färrar till målmännen, då har man inte vad säga i en final. Och en av fjärsever så så Kipagöte och Aradam och Kintel hever ötlom för första målman Jan Paula. Ja, og her vil si at Jan Paula hever steg helt fantastisk vel. Hesa sørste 6 distene 4 Kintel. Og tar distene som Jan Paula ikke steg vel i begynnelse, så vil han skifte ut. Og får en pause og kommer inn etter, og han stenter helt fantastisk. Altså, til han som rettet den i Vestmanna og i vikskiften nå eisene. Og jeg tror til at det kommer å være en øyelig avgjørende mån eisene i spilene, hvordan målene kommer stanta. Og til man eisen sier jo 41, at året kan godt komme byrje inne og kanskje ikke klare det så vel, og så kommer the grand old man Jens Kipagøt inn, og han nesten lukker av for kjellermannen nesten. Og det kommer å være øyelig avgjørende. Hver den beste målmannen av hesten din. Men Jan Pauli har en oppgående kurv som han har helt et øyelig høyt støye nå, der sørste 5-6 distene. Og jeg tror nesten at Kintel gjør så større nyttebordsord til bedre målmannen nå til hinner bare ikke en av for har ikke steg så vel som der har gjort 4 år. Så Kintel har en målmann som vi kan vanta nekve av oss i fremtiden. Han så unger. Men til aller sørst, Geir, hva kunne vi vanta hvis vi er mannsfinalene? Hun verer øyelig tøtt. Og det kan godt være hun verer nok så det var nok så hardt spill. Det anbefalt jo dommeren lova.
eller løyva i distnum. Du Kindle hever en øyelig stora og sterska verje. Miverjan og det kan godt være hardt bedre Helmar Leon og Peter Krog og Marsk å komme inn i måte til verjene. Og det faktisk det samme at jeg har 71, vi Sigmund Verjene og Peter Krog og Marsk og tar mitt fire. Og ja, hva skal jeg si? Det er øyelig spennende. I råker vi om det er en hør steppefinale, men jeg tror at det er et utroligt opplevelse vi tog nødvendig høttelen i eisene, at det omgjørelsen rundt om og så at det er fantastisk. Det er øyelig spennende. Vi får så tjekke for å stande overast av Sigurdspatlund. Takk for det. Selv takk. Så bare etter at ikke ødlån og godt finale vikskifte.